fordelen med å ha brannvarsler er jo mange. Vi bor i et gammelt trehus og er jo selvfølgelig redd for at det skal brenne ned. Man føler at man får en rask utrykning når man har både brannvarsling og innbruddsalarm samlet, føler jeg. Ha tid til å komme seg ut av huset og få med alle på to og fire veien. Det kom en vekter veldig raskt og brannvesen også på vei. Så det er godt å vite, selv om det ikke brant, så hadde vi folk som var i nærheten og kunne ta seg av det med en gang. Å vite at vi da får varslet ganske fort, er en stor fordel for oss. Brannvarsling på natt, det gjør jo at jeg kan sove trygt i senga mi, og jeg vet at jeg blir vekt av brannvarsling. Det har vi opplevd.